og søstre. De ville meget ned av kullene til verdens mest brutale militærregime. Noen ville også slått og banket opp. Nå det på tide at verdens øyne rettes mot det kinesiske fascistregimet. Nå må verden våkne opp og se hva som foregår. Kina okkuperte Øst-Turkestan, eller på kinesisk Xinjiang-provins, i 1949. Og har siden den gangen undertrykt den opprinnelige befolkningen, uigurene. I siste tida har undertrykkelsen trappet opp, og mange unge uigurer i de siste årene ble tvangssendt til andre deler av Kina. 26. juni ble flere uigurer angrepet av han-kinesere i en fabrikk i Shaogan, og flere ble drept. Søndag ble det holdt en demonstrasjon i hovedstaden Øst-Turkestan i protest mot at de kinesiske sikkerhetsstyrkene ikke grep inn og forhindret drapene på uigurene. Sakene ble etterforsket, og at de uskyldige ble dømt. Og vi krever at de skatte og etterlatte til de drepte får økonomisk hjelp og kompensasjon. De kinesiske myndighetene kaller oss for ekstremister og terrorister. Men vi uigurer fredelige folk. Vi tar avstand fra terrorisme. Vi dreper ikke uskyldige.